Ja, jeg må si meg enig i foregående taler at det er egentlig en underlig opplevelse å følge hele debatten. Og man får jo en inntrykk av at man debatterer med skylapper for øynene, og at man rygger baklengs inn i fremtiden med de for øynene. Og da blir det mye bølger av det. Jeg synes jo det er spesielt å høre Heggø sier at det går ikke an for bønder å konkurrere med rikfolk, når vi nå nettopp har statens kjøp av Borregaard Skoger, der staten har kjøpt ut rikfolk til en pris som det er hinsides enhver mulighet for de fleste andre å kjøpe for. Og det skal bli morsomt å se Statskogs regnskaper når de skal begynne å videreselge skog til betingelser som gjelder under konsesjonslovverket og prisreguleringene. Da tror jeg vi kan se langt etter avkastningen i statens skoger en god stund fremover. Men jeg må jo også si at det er underlig en opplevelse å ikke se at man registrerer utviklingen i næringen. Vi har et landbruk som snart er basert på leilending. Det er leie. Man har et landbruk som ikke klarer å rekruttere yngre inn i næringen. Og man har et landbruk som ikke klarer å rekruttere investeringer. Og det i en situasjon hvor egentlig landbruk kunne ha vært en suksesshistorie. Landbruk og bonden har vært utrolig flink. Han har økt produktiviteten sin kanskje mer enn noen annen yrkesgruppe i Norge. Han har til og med overlevd politiske skifter og politiske vedtak. Det er ikke mange som klarer, de fleste flytter da ut, hvis man må leve med de rammebetingelsene som bonden må leve med. Han er en forskningssuksesshistorie. De har frambrakt nye sorter som har gjort at næringen produserer atskillig større kvantum på det samme arealet. Alt dette her er egentlig den forutsetningen Norge har for å produsere mer velferd. Men landbruket har klart å gjøre det til en taperhistorie. Og det er politikken som har gjort. For man bruker alle krefter til å slåss mot den naturlige utvikling. Altså produktivitetsvekst. Det betyr én ting det, når man holder gården konstant størrelse. Enten må man ut av gården og finne annet arbeid der over tid, eller så må man få lov til å øke arealet. For gården vil for hvert år gi stadig mindre arbeid. Og det er jo akkurat den utviklingen vi ser. Vi har snart ikke heltidsbønder igjen i Norge. Og hvis det er den ønskede utvikling, så får vi jo diskutere et landbruk med utgangspunkt i det da. Men da er faktisk landbruket og aktiviteten på gårdene mer avhengig av at man har alternativ sysselsetting i nærområdet, og ikke støttenivå. Støttenivå betyr også at man styrer næringen kraftig. Og man har til dels styrt mange bønder inn i feilinvesteringer, som det blir vanskelig og et stort ansvar for samfunnet å få dem ut av igjen. Det er realiteten. Bonden er svært rasjonell, han følger signalene, men staten har lagt opp systemer som gjør at han investerer feil. Så man skulle egentlig snakke om suksesshistorien norsk landbruk, men det gjør man ikke. Altså et lite arrest til landbruksministeren som gang på gang sier at overføringsnivå rettferdiggjør reguleringen av landbruket. Jeg har sagt mange ganger til samme landbruksminister at skogbruk omfattes ikke av det. Skogbruk har ikke overføringer, og man kan ikke rettferdiggjøre reguleringene overfor skogbruket med det samme. Og jeg hadde forventet at den proposisjonen som kom rundt Statskog-kjøp, hadde inneholdt noen tanker rundt det, men det gjør det ikke. Men det skal jeg diskutere med statsråden på torsdag til uka som kommer. Så da får vi god anledning til å gå inn i det. Så til småkraft. For småkraft er også en uhyre viktig sidenæring for mange, og et stort potensial som mange kan ta tak i. Men der gjør man jo også så godt man kan i å svekke egenkapitalgrunnlaget i bransjen. Landbruket betaler 10% av formuesskatten i Norge, og der har den rød-grønne regjeringen doblet beskatningen av arbeidende kapital. Et litt paradoks i forhold til hva Senterpartiet flyr rundt og snakker om. Man har hatt løftebrudd helt siden 2005, og man ser en utvikling der profesjonelle aktører kjøper ut fallrettighetene, og bonden tør ikke å satse selv. Så derfor er interpellasjonen svært betimelig. Høyre har politikk på alle de områdene her som vil skape optimisme ute blant bonden, og jeg savner at de rødgrønne politikere snart tar av seg skylappene og diskuterer ut ifra de realitetene som er ute. Takk.